Atlas Holm Arke. Han luftfremdør og fyrrande brukerråd som er med utlandet mest kjente som, og løten er en fyrstigersjåre av Gunnarsson. Ja, takk for Likon Fyrstjøbarer, som jeg har vært karten har gjort, sammen med det, og jeg synes det er så mye som jeg har vært der. Og jeg skal komme med en stor instruksjon til dette her, og iverskriften lovkommer oversnakker. Det er som heiter som karten selv og selv av hemmelsyn i Kjansar. Og til den parten som jeg skal vidtjere til tilgang til lov, og ikke minst oversnakken som har mer falsklige løsninger av visjon til verden. Innganger, det som områdende hvis man skal skilja det ser først og lampen av lov, så det at man var nødt til å leite sin retter, og det som bolversaken for nuvarande underlokaven, og det at det ble sett ned en lampunarkommisjon, Fairness Lampunarkommisjon, om den innsett 13. mars 2008, og da kom vi så en valid i 1911, og det gikk ikke våre omframt Sorenskriveren og Antmannens og frågemenn som Jons Pelsson, som løttensliv Eisen og Rasmus Eifersjå, og så var det Åsland Eisenvik og Sushimen. Og hette ikke hinsen valid. Det kanskje det rikkesmiddelste oppskottet som kom jeg ting. Det var oppskottet vi Vimmer som det var 300 suger. Og så var det utskottet til et oppskottet, det var støttet i 800 suger. Og det faktisk en oppgjør som bygger av Siven for 100 år tøyene, tar vi faktisk lampen av høvesundet for noen. Og det som kom på sluttes ned arbeidet var at det var oppskott om nødja helov, hekkelov, utskiftingarlov, og grannestøndelov, og lampunarstøndelov, for å nevne nøker av de tøttingarmester som kom på slutt. Hetta her trykker arbeidet her. Jeg kjenner så ikke 4 betingene, og vi ikke vidt ikke for i 20 og 30, så er det ikke i 30. Og vinner så fremme, og har vært galt faktisk største over 3. Da jeg vet så, kommer til det som en kjente tilkommende til Kara, det var tilvidan og opplysning om retten til lov. Han ville at alle var kunnet om sine rettender, og særlig avvalgsmenn, at det har kjent sin rett om kæra, og avgrette øyne fyrspunkter til sammen. Men dette var som en totter som Kara hadde kjipa, og her det en som fyrer at kære for kongen, og det har gått ikke vel, men de unge retten kan få, så lærte vi selv om i lovveksten og sa, at hvis jeg hadde sykket i lovveksten sa, da kjente han ikke S for hva. Så måtte jeg fra lovveksten renne omgang bokstaven måtte han kjenne. Og det all misjonen ganske eisende vi tog virsen som har i heie, at stålsette kunnskap, og visjonen var ganske at det skulle være en langer, at jeg får inn i falskaskolene, at det heter så togende økje, og som vi til at vite hver vi er støtt, og hver vi er ferdig. Jeg kom ned en trykk av blækere som Kari, som helt oppe skriver i alle ting, 16. mars 1995, da han var 1 år gammel. Og her er sånn trykk regn som vitjer innmest. Jeg skal ikke komme inn og spille når vi dør, men man ser bare veien at Kari slåbrådere og hikker frem i tøy. Og her sier han som herstørslimer og avhalsmæver om en hals, skal de her vi greie fra hver bygnar vi brøytingar nøyvar til tessa gjør vi ferdig
føringen skal gjøre som mest av seg. Og når ildskrifter i tog som han får fram, det at han vil ha marknader krefter efter virka, og festen vil selv, det smasto de store posten først og fremst, Gjerrøyver i avtidgen, skattkjalderen for gjerrunden og festekontrakter. Det er allmann stolar nøyoksan, røntun, ikke raks. Og matrikkellogar er brott, utan innangars for seg og søla lag i hele tiden. Og man kan sige at man kan skilja, hvis man hikker og tøyer og sjokken av den brøyden som hender, og at vi ser først og torskilt mengan logan innan lampuna, så det her 1995, og det største ikke hent, så er det 30 og 20 av Østen. Og frustrasjonen til bare hun sjående tar han ser hvordan jeg kan være gjørst. Så han kommer i en sånn avheidan til folk, tar vi tar en av de fyr skulle være som vi ser en event som alltid skulle gjøre et allit om hva var nøyut av dag for dag. Så sier han her at jeg heiter jo av i ålsmenn, flastlindar, festar, stora og små og de innskjer at gjøres gjerne brukar om at skriva ting om etla bløvn og brøv, så åreskjøft at ikke ikke som vi åttforst og einast av Hansen og år i åreskjøft om landskjør, han avtaler at åreskjøft var utvarslet. Og etter reisen typisk karre at bruka sarkasme og ironi for å få bådskapen litt fram. Men man kan si at innan ting godt så hever det her vært en øyla tungt bord å få en diktar godt lovar arbeid i jøkken i samband med landsjør og lampunar lov i hele tidsen. Så tar vi kommet så til greia som fra førre Åvalsfellan, så det Sækers Vang som ble fra at det var Amalie Hansen og Klakfjord som kom i huskåpen om at Åvalsmenn ut til førren tok seg sammen i en fellesskap som kunne velge okkar fellesskap. Stående i alle fall det var til førren som i juni 5 første styr var valgt, Sækers Vang var formøver, og så det borte til store syssener, Amalie Hansen, Nora Kjær, Hitler Røvnæsborg, Nils Pedersen Streimøy, og han er vært han som er langst og enda i Ålsfellan. Johan Paul Gudsen, Håvard, Lindberg, Dorus, Sandøy, Michael Sørsen, Solrøy, Granskar, Jekvann og Løven i Eie. Og man kan huske seg om at, ja, men altså, til da er det ikke fellesskap, det er stående av som ombår Åvalsmenn. Det er helten av alle gjør i forbundet, åkne gjør, Åvalsgjør, og helten er jo kongsgjør. Men det er så byrjan til at Åvalsfellet er virkjøm, og Sækers Vang, han sykje så fint jo i 2002 at få Kara har funnet i Fellanum, og Kara visste ikke at det skulle seg om det, men først og møtt opp, og Sækers nok som kjølsammer, og han gjør det bare, og sier litt at han skjedde opp at Kara blir former i Ålsfellan, og at hvis ønsken henne knøtt, så var det vidt ikke, og så får han ikke Kara ønsken til lukken. Det var således kom Kara inn i dette selskapet, og det som erkjenning for Kara til at han ligger ikke av hånden, og gjør Åvalsfellet mer skjønnet. Og det er så veist at samband vi at det faktisk tog år gingen fra 95 til 25 tar i loven og bunarkom brott og gjerrøyver avtidje, og så var det bortsjønt sundro i bunargrunn og bunarstov som er der. Men i grein om last kunstens, grein etter, og her stendt så at her er så
og en styrslimer og en tiltakslimer være valgte etter tilnære fra Åvaldsvål. Herfør så Åvaldsvål i Sønne Rødt og vidkjenning i Gunnar som er stendelig av et land og stod til Lampenar. Som sagt så gjør Kari Førmar i 32. Det som han gjør på en vei til det han stålsetter er ble av kallet Åvalds tøyende og viljer så ble av sammen i Ørlund i 2003. Og det er faktisk dårlig avversen av ble og jøkkenes i bløyene og at suttja alle de greiner som kommer på sjur og i muskene Åvaldsmån og fråmån som har sutt utkast og sinne vitan og det som har vita om seg og seg halt og annet. Her er så en grein som her er rekvi, han er en samro i Lars Løkke, og her er han, Lars Løkke Krassen, han er gift seg inn i Åvalds familie, og har vi jo Solgrunn, som Abbi henne er Sigurd Johansen, som kjenter, og her vi har så samlet vi han, og her er sagt her Lars sier, og her er han så innlendes og halsmålerai. Og han sier at til annan løy at vi er dansk og rai vi fynen kongali døvrun, og så er vi fjall vi kjef. Tonen er i øtlenføren en helt annan. Og så sier han, vi er Teir røpt og nægge etter mer, teir første feriener, men det er ikke så tungt. Jeg halte at du opplever et helt særlig fellesskap ved å være via fjallet. Og så sier han at det er helt så godt for likam og sval, og helt lenger som fellessløgnen og raksen, så det er avhversk at bleie jøkkenen og alt tøymen til som kom ut. Hvis du tror jo i nekka av, hvis man leder fer til leitskimen og løgten, så ser man at det er en ørgene av oppskottet som Karlo har fram omkring. Og eisen fyrspunnbund og en fellspunnbund. Men for jeg takker en lyttan bita om som uskøy til Lampenar, så er det et oppskott løgtslov, brøyting løgtslov om brøyting av helene. Og hun ganger på vetserfylling. Det viser så at kommuner og myndelegger har givet løy til bytjeløy og annet, og til ut og annet. Og så blir det samtidig slett ikke linda til dømes ulykkjent hea. Og det som Kari Sjøkvot er jo at kommuner får heimel til at fremge vetserfylling ansumet til at ofte skulle være semlig og skulle stilnega. Og så skulle de enderinda i ulykkjent hea, til testaren, eieron i en rake utjalling. At det oppskottet det er jo aktuelt, det ligger jo i fiskmålrammen, og det er jo kanskje løst av lasten, men innholdsmennesker er det akkurat det samme avgjørende. En annen oppskott som er brøytingar i matrikkelen for 2 trus, er at man kan si at det går i matrikkelen i verden at hun blir avmarskende i mån til at gjøre noe i petamarsjonter, men hun er kanskje på øysestyrven, og til fralukt oppskott at lese. Her Kari kommer nekken oppskotten, lysen og dømen for avgjørelsesnir, og en av lostfyr. Og her er det særlig til at dømes at de ikke kan selge inn engasjørene, til hun er jo tenkt at de gjør seg leia, og tenker sammen om at det er, og han ville fin haft det så løs at hvis vi har vært åkna seg der inn engasjør, et eller annet engasjør, det er ikke selv for seg. Så det var større dynamikker og i heimen som kunne komme frem etter en gjør, og heimen som vi har større andre.
mjölkar mat för lov och så det är frakt att söka att han rötten som Kari arbetade som fyra att sauna och att män stanna samman och stanna samman som en rött och ta för avurska och lov och till ratten som avhalsmän har. En annan pastor tema kan plötsligt pastorn kan man fritiga aktiviteter som Kari var tillgängliga i allt. Og Kari tok stig til at stående Harifjell i Lennadal til 5. Og det en fellesskaper som var sammen, var fritt til vegja, kan man sige. Loft og vegja. Og man kan sige at han evnet der første vidtøkner i fellan nå. Og vid skot og så fela i kjekket så heian ute i heian av Bjørglund, Vestmanland. Som man mest är eier i. Og man ser det Harifjell var ikke nødvendig høttan mot her stånd. Det vil si, det som veldig filosofere med en yngre jobb her. Så han gav til skakken her, og det blir nekker skakken alle gal. Men vi setter ikke noe med ut i henne bøkken til Vestmanikar som har gjort det. Men det er nok stort å lese som vi tog nær, til at vi vet at hva resten former på Jansson. Men her stender så i grein 6-22 at einans rette menn i 20 år kommer til å limer i fellan. Ta er kvinner velkommen til Imens tiltøk i formen heldur egnet terren. Kvinner kunne ta ikke komme vi i her. Det nekvar gjerne slutt her asengar i vidtøk nå. Men lät det här. Kari han vägna för att ta döm så jag nog komma och hjälpa sig i att vikskifta för ut i hem. Vi säger ju så att det är en tillfälle och andra västarna. Och vi skulle vara säger ju så att vikskifta. Och det var så onödigt och stort. Det är min världsskott hos hast, men det är så direkt att fundera om att det är morgonbord eller dörrbord, det är. Men vid skolan som är skickvar och vid skattavdar och stockt och en grill och tandröm och resten är alltid i ligger och pannan. Lätt affär. Men samma vi hade här i filmer så var Kari Serra Gestablöjer vid börja av morgonen i Vestmanna i Enskol breakfast och det här var allt syns av våren och det här var serien. Här är det resten skriva och vi här om Åsmundarsgård, jag söker att henne. Här är några mindre från äldsta sonen som får vi Karla och Öron. Åsmundarsgård. Och här så jag vet att Kari Feriot och tjuror att röna få sig nier. Det är så att fäntliger ofta att säga inte krafter. Men ser det spännande att få ett halvdag. Och så ända det sjön vi att i chattlagen i Västmanland så är flätt och slakter. Och så blir resten rejpa och väkt och skott. Samma undtaga så vill säga att vision är ju mot Dampnar Low och Anna så var Kari Echeby nybrott och nyhuxan och tänka om nya vägar och samtidigt att skapa rätten till att kunna om rätten till Charlie Einstein och Kari skivar för Sky och det följer i 2013 sen vi hen till Polsen och det var fralig Sky, det var 2 Sky i lamporna i 20 och det var aktuella avgångar tjär först namnläge. Här är vi vår korg i jocken när det riktigt och uppgång och case så vi känner Kari
vinner tråda, han vil framma, han glemmer til ei sjolvor, så slår av bråda. At det at ta og en slår fyrir utjøknen, så det mengan at han sender ensamhaver og kanskje var miskytter. Men hetta var et citat som Kari Tommy vel og var pushtro at slå av fire til et strukturarbeid. Det har det gjort til være fralagt som han gjør det for sentre og for